folk, velkommen tilbake til en ny video. Dette blir en litt annerledes video enn det dere er vant til. Men det har seg da sånn at Tore, typen til mora mi, han jobber faktisk i Coca-Cola. Så det betyr at vi nok en gang får produkt som enten skal komme i butikken snart, eller veldig nylig har kommet fra Coca-Cola. Og de produktene her som vi skal vise frem nå, de er ikke sponset by the way, selv om Cola spons med. Sånn seriøst, jeg har vært så lojalt Coca-Cola i alle år, sånn lenge før dem vet sånn mulig. Og jeg har dedikert livet mitt til å hate på alle som liker Pepsi bedre enn Cola, så Coca-Cola spons med, ja. Ok, men denne videoen her er ikke sponset, det her er jo eget initiativ, der jeg skal teste ut 4 nye drikker fra Coca-Cola. Og jeg her må i hvert fall ikke etter mye spett, altså. Ok? Anyways, her er produkter vi skal teste i dag. Så for å starte så har vi en ny Coca-Cola-smak, som da er med peach, eller fersken. Men problemet her er at det er også Coca-Cola uten sukker, som essentially er akkurat det samme som Coca-Cola Zero, selv om mange folk ikke innser det her. Og Coca-Cola Zero, jeg elsker cola, masse. Men Zero, eller uten sukker, som det nå heter, jeg har aldri likt det. Jeg føler at det smaker lim og alle ting. Jeg tror egentlig alle de produktene her er uten sukker, de fleste i hvert fall. Så jeg er ikke så stor fan av brus uten sukker generelt. Jeg føler at det på en måte, det er et eller annet som mangler uten sukkeret. Og det er ikke sånn ekstremt masse sunnere uten sukker heller. Men hei, la det gå. Dette er uansett en annen smakstilsetning enn den vanlige colaen. Det var fersken, og jeg liker i hvert fall veldig godt design. Jeg liker spesielt korka på den her. Så har den en sånn fin litt av gul stripe der, samtidig som en svarte stripe uten sukker da. Så designmessig, bra i hvert fall. Men er den god? Det er spørsmålet. Er det verdt å bruke de, ja, 24 kronene i butikken på den her enda er du tørst? Det er liksom ofte det med nye produkt, nye brus og sånt spesielt, som tester ut alle mulige slags merkelige smaker og alt mulig sånt. Og det er ikke nødvendigvis at de blir populære nok til å vare i butikken, men det kommer nye ting inn og ut hele tiden. Og du får liksom ikke alltid tid til å prøve dem, fordi du vet ikke om det er godt, og om det er verdt penger, og bla bla bla. Hvorfor ikke bare kjøpe en vanlig cola som du vet er god? Så derfor, det er litt poeng med denne videoen her da. Bare få teste det ut. Jeg liker cola veldig godt. Alt er smak og behag selvfølgelig. Men jeg vil bare understreke at jeg er veldig kresen. Så om jeg liker noe, om jeg liker noe godt i hvert fall, så burde andre folk like det også, i teorien. Ok, nå skal vi teste ut Coca-Cola Peach uten sukker. Nei, vent. Ok, så det som skjedde nå, prosessen som gikk gjennom her mitt først, var det veldig avkjølende, veldig sånn forfriskende å drikke. Og det kjentes egentlig som vanlig cola, og vanlig cola er alltid godt, så jeg var sånn, ja, men er det spesielt? Skiller det seg ut? Og så begynte det å smake litt annerledes igjen. Og så fikk jeg en veldig sterk ettersmak av fersken, så det er veldig åpenbart fersken da, så det er i hvert fall ikke sånne ting der de sier at det smaker fersken, og så smaker det noe helt annet. Det smaker faktisk veldig fersken. Jeg liker fersken godt, og liksom ofte når jeg tenker fersken, så tenker jeg fersken iste da. Så jeg fikk på en måte liksom fersken iste smak. Veldig sterk ettersmak, jeg likte den, det var godt. Men så gikk det liksom sånn 10 sekunder, og så plutselig kom det enda en sånn tredje ettersmak, som var litt sånn, et lite hint av kvalmende. Men ikke nok til at du ødela drikken. Så vanligvis så foretrekker den originale av de fleste produkter. Her er liksom Coca-Cola, Burn, Red Bull, Battery, altså alle sånne ting. Men det her var overraskende godt til å være en smakstilsetning på den måten her. Definitivt noe nytt i hvert fall. Om den så ikke liksom kan måle seg med vanlig Coca-Cola, så er det i hvert fall definitivt verdt å prøve da i min mening. Fordi det her var faktisk en smak som skilte seg ut uten at det var kjedelig på en måte. Uten at det bare var merkelig, uten at det var liksom ikke force sånn som mange andre drikker her. Så den her, om noen liksom, så sjekk ut Coca-Cola med peach. Ok, neste drikke. Jeg har aldri egentlig vært en sånn veldig Fanta-person. Jeg vil si, altså, jeg føler at det er veldig sånn stereotypisk norsk å være sånn jeg liker Solo bedre enn Fanta, Solo er faktisk masse bedre. Men vet du hva, nei, jeg synes faktisk ikke det, ærlig talt. Men jeg vet ikke, jeg liker liksom ikke så veldig fruktbaserte drikker generelt. I hvert fall ikke med appelsin og sitron og lignende. Citrus, er det data. Så jeg har aldri egentlig vært veldig into Fanta. Jeg vil ikke Fanta, men jeg bare gjør det ikke egentlig. Jeg kan drikke det, men det er ikke veldig godt, helt ærlig. Fanta Exotic er definitivt den beste Fantaen i min mening. Men det her er da Fanta med appelsin, ganske sånn plain egentlig. Det var appelsin på den originale Fantaen, og correct me if I'm wrong, men det her er basically Zero-versjonen, uten sukker, no sugar added står det. Altså,
Smaker veldig sånn du forventer det skal smake. Jeg får litt sånn det preget av at uten sukker da. Det er alltid litt sånn rå smak når ting ikke har sukker. Coca-Cola Peach, det var faktisk veldig godt generelt. Jeg tenkte ikke over at det ikke var sukker, så det funket. Den her, jeg kjenner det, veldig sånn sterk ettersmak av den. Jeg er ikke helt sikker på om jeg liker det, men jeg er ikke into Fanta generelt, eller fruktbaserte drinker, som jeg sier. Folk som liker ting med appelsinsmak og lignende, tror jeg definitivt kjent å like den her. Jeg vet ikke, mer personlig, jeg har bare aldri vært likt det, men jeg ser hvordan andre folk kan like det. Men altså, what the hell, er det en varm dag, og jeg blir tilbudt en kald Fanta appelsin, om det så ikke er sukker, så sier jeg ikke nei takk. Neste. Ok, så her har vi enda en Fanta. Den Fantaen her har annen farge, det er spennende. Jeg liker design på den her også. Det er liksom det nytt, det er mer blank Fanta. Det er blått rundt den på designet for det meste. Smaken her er da Fanta Chocata, Lemon and Elderflower, faktisk, av alle ting. Elderflower, hva faen er det? Og uten sukker, of course. Står det også med fruktjus da, sånn edda på. Så, spesielt smakvalg, I guess. Men la oss teste den ut. Jeg er faktisk veldig nysgjerrig på hvordan den her smaker. Jeg har nesten ikke luktesans, men jeg kjente liksom, jeg kjente sånn en relativt sterk lukt fra den her med en gang. Litt sånn lime-aktig, vil jeg si. Ok, la oss smake den. Det her er ikke det. Det her er ikke veien å gå. Sorry, men altså, jeg elsker Coca-Cola som selskap. Det har jeg gjort i alle år, lenge før jeg fikk Cola-propaganda på grunn av at en i familien vår jobbet der. Jeg vil veldig gjerne bli sponset. Cola, please, spons meg, sånn seriøst. Men akkurat det produktet her, jeg kan veldig fant av personer generelt, alt det der, bla bla bla, jeg har sagt det. Men det der synes jeg ikke var særlig godt. Det var ikke sånn mega ekkelt, men det var ikke godt. Jeg ville ikke kjøpt det her, ærlig talt. Jeg følte det var litt sånn trendy å overdramatisere seg sånne ting smaker såpe og sånt. Men det her smakte legit såpe. Det var liksom først jeg tenkte å såpe. Sorry altså, men personlig, jeg ville ikke kjøpt den her. Kan være at dere liker det. Jeg tror kanskje det er typen drink så var litt sånn vanesmak at du må bli vant til den før du kan like den og sånt. Nei, men i hvert fall med, jeg vil ikke bruke penger på den der, den var ikke god. Den andre Fantaen, helt ok. Coca-Cola Peach, den var faktisk ganske god. Siste vi har testet her er faktisk en energidrikk fra Coca-Cola. Uten sukker den også, dessverre. Så det her er basically bare, den heter vel bare Coca-Cola Energy, tipper jeg. Ser sånn ut. Jeg liker designet, altså, ser nesten ut som at det her er sånn PewDiePie-spons eller noe sånt, fordi det var litt sånn litt den svarte og røde linjen som er liksom designet på PewDiePie sine greier. Så jeg vet ikke helt hva som er opp av det, om det er intentional eller ikke, jeg tror ikke det. Designet er fint da, muligens litt termings, men det er fint. Ok, så boksmessig, designmessig, nice. Men det er veldig vanskelig å lage nye energidrikker som er originale, kreative og som faktisk er gode og kan måle seg med de allerede populære. Vi har Burn, i hvert fall den originale, som skiller seg veldig ut, den er god. Og så har vi Battery som er litt sånn utenom det vanlige, men ganske generisk det også. Og så har vi Red Bull da, som er liksom den originale store. Og jeg føler at essentially så er nesten alle nye energidrikker som kommer ut hermings etter en av de tre, i hvert fall Red Bull. Det er så mange energidrikker som smaker Red Bull. Det er liksom tilsetninger som bare gjør det verre på en måte. Så jeg er nysgjerrig på om Cola faktisk klarer å lage noe originalt her som har et hint av Cola. Jeg har hørt at det skal ha et hint av Cola. Og som sagt energidrikk uten at det bare er kopiering av andre energidrikker og en dårligere versjon. Det er ikke lett å lage nye energidrikker, så jeg har egentlig ikke så høye forhåpninger. Men av alle nye energidrikker så kan det her muligens være en av dem som faktisk slår gjennom. Du kjenner i hvert fall at det lukter cola-ish. Veldig sånn ubestemmelig smak. Jeg måtte ta liksom mange syper for ikke å si noe her, men jeg liker den.
tror jeg. Det smaker, altså det er definitivt et hint av cola. Det er liksom ikke, jeg tror ikke det er en av de nye smakene som kan komme på samme nivå som de originale, som Battery og Burn og Red Bull og sånn på en måte, sånn sett. Men av det som er under der igjen på en måte, så er det i hvert fall noe av det som kommer høyere opp på lista, vil jeg si. Smaken original, det er et hint av cola. Det smaker litt sånn cola-islignende faktisk, samtidig som du kjenner at du merker at det er både koffein der og taurin, eller hva faen heter. Jeg liker at jeg nettopp sa at jeg kjente smaken av taurin, og så ser jeg ned på boksen, og så står det no taurin. Så står det ingen taurin der. Ok, det er ikke taurin tydeligvis. Men smaken som ofte kommer av taurin, vil jeg si at de merker. Om vi skulle rate den, jeg burde sikkert rate den sammen. Vet du hva? Jeg kommer tilbake til ratingsystemet nå. Vi starter med Coca-Cola Energy. Jeg rater den. Jeg tror jeg vil sagt en veldig sterk 5 av 10. Kanskje 6 muligens på smak. Så jeg kan definitivt selv kjøpe den her i ny og ned, om jeg føler for energidrikk generelt, og om det typisk kan sommer og varmt ut og sånt. Jeg vil nok dessverre vanligvis gått for de vanlige energidrikkene som jeg foretrekker da. Men som sagt, av valg som ikke er den mest trendy energidrikkene, så er det et godt alternativ. Den her rater i 2 av 10. 2 fordi det var sannelig noe i hvert fall. Det var noe jeg ikke har smakt før på en måte, sånn sett. Lukta intrigende. Designmessig er den bra. Den ser god ut. Den ser ut som noe nytt originalt som kan være liksom, det kan være interessant. Men smaken var faktisk veldig skuffende for meg, dessverre. Så jeg får nok bare en 2 av 10 fra meg. Jeg fant appelsin uten sukker her. Smakte egentlig akkurat så generisk som jeg tenkte jeg kom til å gjøre. Jeg ville sagt, med tanke på at ikke liker Fanta så godt, så skal jeg gi den litt mer poeng, fordi at de som liker det godt på en måte, og det vet jeg. Men ut fra preferanser og så videre, og bare sånn, med tanke på vil jeg kjøpe den her igjen for smaken, så tror jeg at jeg tar 6 av 10. Ikke noe, jeg er veldig plain 6 her, føler jeg. Ja. Mens den her var overraskende god. Jeg tenker sånn den ser god ut, jeg vil den skal være god, men jeg tenker at den mest sannsynlig ikke er særlig god. I hvert fall ikke sånn spesielt god, ikke sånn det skiller seg ut. Men den her, den var faktisk god. Den var overraskende god, så jeg ville faktisk gitt den, jeg tror jeg sier en veldig sterk 8 av 10, kanskje svak 9. Så det er et eller annet som mangler der, det var litt, ettersmaken var litt i overkant. Det var liksom et hint av hva vi fikk. Men ikke nok at det ødelegger drikken, som vi sier. Jeg tror faktisk at jeg skal drikke opp den her nå etter videoen. De andre setter jeg bare i kjøleskapet mitt igjen og tar senere sikkert. Eller, ikke den her, men de andre 2 I guess. Men den her skal jeg faktisk drikke opp nå. Det var definitivt det beste av de 4. Ok, folkens, jeg håper det var interessant med en sånn type video som det her, noe litt nytt. Jeg liker veldig godt Coca-Cola, som sagt, så det kan være at jeg tester ut nye produkter, eller produkter fra andre ting generelt. Brus, drikke, godteri, hva enn det måtte være. Om dere er interessert i å se flere sånne videoer, fortell meg i kommentarfeltet, legg gjerne en like på videoen, abonner, bli med i Vintervenn i dag om dere ikke har gjort det allerede. Og så snakkes vi i neste stream eller video. Ha det bra!